Da ber vi alle som skal være med i samtalen om å komme opp her, dere som har snakket, og Kari Asheim i Zero. Skal dere stå der borte? Ja. Kari, det jo du som må starte da, for du har ikke fått sagt noe ennå. Det jo Zero på en måte som har pusha dette med transport, klima, nullutslippstransport. Og grunnleggende sett synes du vel dette fantastisk, gjør du ikke det? Det som har blitt sagt, ja. Altså, det sant at Zero har pusha det med å skifte drivstoff og skifte teknologi for å løse klimaproblemene, og de transportsektorene og annet. Og de som har snakket her i dag jo innenfor sine sektorer relativt sett store pådrivere da. Så det de jobber med innenfor sine sektorer, og det de har levert, også et push. Det befriende å høre Lasse Fridstrøm til slutt her, som sier at vi når faktisk ikke klimamålene på vei da, med dagens trend. For det jo en retorikk nå om at dette går nesten av seg selv, og elektrifiseringen og elbilsuksessen gjør at det går av seg selv. Men når vi ser på det, ordentlig på det, og med den forskningen de har gjort over flere år, så ser du at det går ikke fort nok. Og det vil jeg også si da, at TØI har flyttet, vært med sammen med Zero og flere andre, og flyttet debatten som bare for noen få år siden handlet om å reise mindre, at bilen var problemet, over til nullutslippsteknologi. At det det som bidrar til klimagasskutt, og ikke overgang til sykkel og buss og så videre i byene. De store kuttene tar vi ved å skifte til nullutslippsteknologi. Og det samme så har jo Avinor og NHO luftfart med SAS og videre, nei, SAS og KLM og Lufthansa bidratt til å komme i gang sånn at man kan tilby biodrivstoff på flyplassene, som kjempeviktig. Og Sjøfartsdirektoratet som jobber med å tilpasse regelverk sånn at vi kan komme på hydrogenskip. Kjempeviktig. Så det her liksom pådriverne, men det går ikke raskt nok. Det helt klart. Hvis du ser på utviklingen innenfor alle disse sektorene, og med den veksten som vi forventer, så går det ikke raskt nok, ikke engang innen personbil, til at vi når våre egne mål. Men, ja, jeg kan si en ting til. Det som også et faktum er at det, i motsetning til for 30 år siden, når jeg begynte å bli redd for klimaendringene, det var da vi begynte å høre om dem i 1988 cirka, så vet vi nå hva vi kan gjøre. Vi har løsninger på teknologisiden, og vi vet hvilke virkemidler vi kan bruke for å få utviklingen til å gå raskere. Så det handler egentlig om vilje. Det som jeg tenkte litt på da jeg hørte Lasse Fridstrøm, altså på veitrafikk, spesielt personbiler, der har vi jo en politikk. Sånn, altså der vi jo lengst fremme i å sette en politikk i verk. Og så det på en måte han som tegner det mest pessimistiske bildet, mens disse andre gutta som snakker om alt det som skal komme, de superoptimister. Men det men det, vi har jo sett med elbil også at det går utrolig fort når ting begynner å skje. Og smitteeffekten i personbilmarkedet, når du først begynner å se, der som vi nå, at naboen har bilen, og det går bra for han, og dette løser seg. Den veldig rask da. Så en sånn fremskrivning vil ikke treffe. Den vil jo aldri treffe. Vi kan med virkemidler, sterke virkemidler de neste årene, så kan vi få det til å akselerere mye fortere. Men det nyttig å ha sånne fremskrivninger for å se på hvor vi nå, og basert på siste års salg, hvor går vi da? Og det som TØI sier også er at vi må ha sterkere virkemidler for å klare våre egne elbilmål. Og for å klare det helt, så må vi faktisk forby fossile biler. Ja. Så det liksom, det ikke så pessimistisk som fremskrivene ser ut til hvis vi iverksetter flere virkemidler. Da. Men nå så vi jo i forslaget til statsbudsjett for neste år at politikerne begynte å foreslå å fjerne elbilfordeler. Og det tror jeg er fordi de tror at dette er mer modent enn det er. Og derfor er det viktig å vise fram fakta. Markedet er ikke så modent, og vi trenger virkemidler. Og så er det sånn at i de andre sektorene så har vi også ser og prøver å følge virkemidlene. Hvor det virkemidler som gjør at vi kan få teknologien inn? Og det har vi både på luftfart og på sjøfart. Så har vi kan iverksette virkemidler nå som kan få fart i både biodrivstoff og nullutslippsteknologi. Og på det vil jeg egentlig åpne for en diskusjon. Nå vi jo her i en sånn bredere reiselivssetting. Vi har jo verdensarvsfjordene, og vi har mange turistfjorder i Norge. Og nå har Helgesen sendt på gitt dere i oppdrag å komme med et forslag til et regelverk som vi kan få ned utslippene i fjordene, i verdensarvsfjordene. Og hvis det regelverket stiller krav om nullutslipp, ikke i morgen, men om noen år, om et bestemt år, så vil det være et veldig viktig push for de store rederiene å se at skal du kjøre inn i Norges fjorder, og da bør det ikke bare være verdensarvfjordene, for da kanskje de flytter transporten sin, men alle større turistfjorder, så må du altså ha en i hvert fall hybrid, så du kan gå over til elektrisk når du kjører inn i fjorden. Og det er sånn som kan vi bruke våre virkemidler til å pushe teknologi, sånn som vi har gjort på elbil, også i de tyngre segmentene. Og samme på luftfart, jeg kan jo si det med det samme, da, at der har noen få flyselskaper og Avinor gått sammen om å prøve å få opp et tilbud av biodrivstoff. Og det er ganske dyrt med avansert bærekraftig biodrivstoff til fly.
kunne vi ikke fått til et større verdinettverk med hele turistnæringen, der man priser inn merkostnaden ved biodrivstoff overalt? Altså, du kommer i fast track. Hvis du kjøper en biodrivstoff flybillett, da, så får du fast track, du får billigere mat på kaféene, på flyplassen. Du kan kanskje få en grønn prising gjennom hele reisen din. Altså, ikke bare på flyplassen, men gjennom hele reisen. Og hvis vi får til et sånt verdinettverk, da kan vi ganske raskt få ned kostnaden for biodrivstoff i forhold til at noen få, flyselskapene og luftfarten, og noen idealistiske passasjerer skal liksom betale dette alene. Så det er, sånn, det er der vi ser virkemidler nå, da. Jeg hadde forberedt noen spørsmål, men jeg tror ikke jeg skal bare fortsette. Nei, ja, er det noen som vil si noe til Fristrøm? Ja, ja altså, jeg har ikke lyst til å være for negativ heller, fordi det er jo faktisk sånn at den norske utviklingen av elbilmarkedet i Norge er en fantastisk suksess i internasjonalt perspektiv. Det er ingen andre land som er i nærheten av oss når det gjelder å innfase elektrisk drift i veitransporten. Og når mine tall viser at vi er ikke i rute, så er det jo bare fordi målet er lagt ekstremt høyt. Altså det er målen om bare nullutslippsbiler, personbiler i 2025. Det er så ambisiøst at ja, jeg er mildt sagt overrasket over at politikerne tør å fremme noe så uoppnåelig, jeg tror jeg vil si det, når de ikke vet om de har virkemidler til å nå det. For det er jo ingen virkemiddeldebatt i norsk klimapolitikk. Det er hovedproblemet. Det er liksom alt politikerne er opptatt av er å definere mål, og til mer uoppnåelige mål du har, til bedre klimapolitiker er du liksom. Men det er altså ikke målene som virker, det er virkemidlene som virker. Og vi må komme dit at vi begynner å diskutere virkemidler. Jeg vil bare si at vi lærer jo ofte der vi jobber at vi skal etablere smarte mål, der du kan liksom se at du kan nå målet, og det skal være treffsikre. Men i denne saken her, i klimasaken, så er det viktig å etablere visjonære mål. Det vil si mål som du ikke vet helt hvordan du når, men som du tror at du kan nå. Og elbilmålet er helt perfekt. Nullutslippsbilsalg 2025. Hvis ikke bilindustrien kommer med gode, store biler, så kommer vi ikke til å nå det. Men alle jobber med de bilene, sånn at vi har mulighet til å nå det. Og da er det akkurat at land som også setter sånne mål, som gjør at bilindustrien kan faktisk realisere at de setter ut i salg store familiebiler, da. Sånn som Tesla i dag er den eneste som leverer. Det er bra med mål, men det er feil å tro at det er nok. Ja, ja, der er vi helt enige. Og vi har jo ganske bra elbilvirkemidler i dag, men vi kan gjøre en god del mer på elbil for å sikre at vi når målet. Ja, og målet er viktig. Når vi går 10 år tilbake i tid, så hadde man ingen løsning, ingen tekniske løsninger på klimautfordringer på luftfart. Ikke sant? Ingen har hørt om biojetfuel, ingen har hørt om elfly. Det har vi i dag. Vi vet at det finnes tekniske løsninger som kan løse på en måte klimautfordringene. Det som er utfordringen i norsk politikk er jo at man ikke har virkemidler som virker. Man pøser på med en del symboltiltak. Luftfarten er for eksempel med i kvotesystemet og må ta 40% kutt til 2030 gjennom reduksjoner i andre sektorer i den grad man øker selv. Men vi har lagt på særvirkemidler på toppen som er av mer symbolsk karakter og som ikke fungerer, for eksempel CO2-avgift, flypassasjeravgift. Det har kanskje noe å si for samvittigheten. Men da er vårt poeng at ok, du har valgt å gjøre det, og det virker ikke i forhold til miljøet. Det reduserer ikke utslippet i Europa noe mer. Samlet så blir det 40% okke som. Vi bare skyter oss selv litt i foten i Norge og tror vi er litt flinkere her. Men ok, vi har sagt vi skal akseptere det, vi skal leve med det, men bruk da pengene på en fornuftig måte slik at det faktisk gir reduksjoner, at det bidrar til en innovasjon og til en teknologiutvikling. Og vi vet vi har noen komparative fortrinn i Norge for å få det til, blant annet med all den skogen vi har, med den kompetansen vi har på skogindustri og produksjon av biodrivstoff. Sett det i sving. Bruk de pengene på en fornuftig måte, så kan vi faktisk få det til innen en viss tid og oppnå det målet som ligger i Nasjonal transportplan med -30% i 2030. Det virker, men da må du gjøre det, og politikerne må gjøre to ting. De må prioritere en sektor, og de må tilpasse virkemidler som gjør at vi når de tiltaksmålene på den aktuelle sektoren. Ja, bare si, i forhold til alle de batteriferiene som kommer nå i Norge, så er det faktisk blitt arbeidsplasser av det. Det er i hvert fall 5, kanskje enda flere batteriprodusenter som har store deler av sin virksomhet her i Norge. Og så har vi muligheten faktisk å gjøre Hurtigruten enda
bedre enn det som politikerne har sett som mål, men det ser det ut som det ikke blir nok omkamp på. Men det er liksom et eksempel der hadde man hatt muligheten til faktisk gått inn og fått det som et virkelig utstillingsvindu til verden, at de kunne komme her og seile kystruto og faktisk være tilnærmet utslippsfri. Kan jeg ikke bare få spørre om noen tekniske ting? Altså, det kom opp her i den forrige debatten, all denne strømmen vi trenger. Og det er ikke bare det at vi trenger mye strøm, men spesielt på båter og fly så trenger vi jo noe. Altså, jeg har sett sånne landstrømanlegg, det er jo ikke bare en kontakt, liksom. Det er ganske svære og dyre utbygginger. Og det skal vi da få Hurtigruten ha på hver havn oppover, og for cruiseskipene skal vi ha det overalt. Det er jo svære kraftverk. Ja, vi ser hurtiglade, eller ladestasjoner i dag som passerer 7-8 og kanskje opp i 10 megawatt, så det er ganske bra effekter som ut og går. Og vi får jo så klart den strømmen må produseres, og energibehovet internt i Norge vil jo så klart gå opp hvis vi kjører mer skip på batteri og produserer hydrogen for eksempel av elektrisitet. Kom igjen, Olav. Ja, da, ja, og vi har fundere elfly da, for å ta det siden du spør meg. Så ja. Er vi i gang med en utredning internt i Avinor nå, og vi skal kartlegge det man kaller strømsituasjonen på alle flyplassene og se hvordan vi ligger an på effekt og på kapasitet, ikke bare innenfor gjerdet hos oss, men også i tilknytningen til det regionale strømnettet. Mm. Og her ser jeg at flyprodusentene, eller elflyprodusentene, for de som snakker om å produsere elfly, de skisserer en hel rekke ulike løsninger. Noen snakker om swappable, altså utbyttbare batterier, at man tar ut batterien og setter inn noen nye som har ladet over natten, kan man si, som har sånn depot. Andre snakker om at man kan ha stasjonære batterier på lufthavnen som kan lades opp sakte, og som kan gi full effekt når flyene trenger å lade. Så det jobbes her fortløpende, og bare de nyhetene som kom fra Tyskland for et par uker siden med Porsche og flere andre som snakker om sånne ultrahurtigladere, jeg synes det virker lovende. Okay. Og når det er sagt, så sies det jo at i Norge så har vi et strømnett som tåler mye mer enn i mange andre land, fordi vi har hatt så mye oppvarming på el i alle år. Så den infrastrukturen vi allerede har i Kongeriket, den er godt egnet også for type lading da, av mer enn bare biler. Så det er ikke noe problem, det jeg tar. Ja, det er en for å si. Jeg skulle si noe av det siste, at kraftnettet vårt i Norge er gjennomgående veldig sterkt og godt, så tåler elektrifisering av transportsektoren. Og så er det noen unntak, og det er veldig mye de maritime, fordi de ligger på steder der det er svakere nett, og de krever veldig mye effekt inn når de stopper da. Og der må vi ha, der må samfunnet ta ansvar, og vi må ha noen form for statsstøtte for å få opp de anleggene. Fordi de kan ikke prises inn i det lokale området på nettleia til de som bor der. Det ville blitt en veldig urimelighet da. Men bortsett fra det så kan man få til dette med helt vanlige prismodeller, der du priser inn effekt. Og det vil ikke, nettet vårt tåler de aller fleste steder å levere til transport. Selv når den blir 100% elektrisk. Og så har vi også, det er jo også et argument for hydrogen, vil jeg si da, at hydrogen har den fleksibiliteten som du ikke har på samme måte med batterier, som kan gjøre at systemkostnaden for nullutslippstransportsektoren vår blir lavere med hydrogen og batterielektriske kjøretøy enn bare batterielektriske. Elmotoren er mye mer energieffektiv enn forbrenningsmotoren, så det er ikke riktig at vi vil ha større energibehov ved å elektrifisere. Vi får større strømbehov selvfølgelig, men energibruken i Norge kommer til å gå ned etter hvert som vi elektrifiserer. For personbiler så regner vi med 3-4 ganger så høy energieffektivitet med en batterielektrisk bil som i en bensinbil. Og om alle personbiler i Norge skulle bli elektrifisert, så vil det legge beslag på 6% av Norges vannkraftproduksjon. 6%. Da har vi elektrifisert hele personbilparken. Og hvis vi tenker oss ultralaveutslippsscenariet med også hydrogen til lastebiler som lages ved hjelp av strøm, elektrolyse av vann, så er vi fortsatt bare på 17% av hele vannkraftproduksjonen i dag i Norge. Så energi, altså strøm, tilgang på strøm er ikke problemet, men hvis alle skal lade elbilen når de kommer hjem klokka 5, samtidig som ektefellen setter på grytene, da har vi et problem. Så vi må finne måter å fordele ladingen på, slik at vi ikke overbelaster det lokale strømnettet. Det er hovedutfordringen. Ja.
Der vil jeg også si at det der på det, de løsningene på det, at ikke alle skal lade akkurat når de kommer hjem, de har vi flere selskaper, norske selskaper, som vi jobber veldig godt med. Da. Så vi har ledende miljø på hvordan du kan implementere elbil i stort i et land, og ikke knekke nettet. Det har vi ledende miljø på, så det veldig spennende. Det er kommet et spørsmål på batterier, og det er et spørsmål som veldig ofte dukker opp. Det krever så, det er så klimauvennlig å lage disse batteripakkene, at vinninga går opp i spinninga. Men jeg har vel et litt ubalansert panel her, for dere er vel batterientusiaster hele gjengen. Ja, ok. Ja. Altså, det er energikrevende å lage batterier. Fordi bestanddelen må være knusk tørre når du setter dem sammen. Og vi regner med at derfor så tar det per krever det per i dag omtrent dobbelt så mye energi å lage en e-golf som en vanlig golf. Hvis batteriene lages i Kina, i et fuktig klima og med strøm fra kullfyrt. Hvis du lager batterien i Nevada-ørkenen på sol- og vindkraft, så er utslippet null ved den batteriproduksjonen. Så dette er ikke en lov. Dette er helt avhengig av hvor du lager batteriene, og hva slags energiforsyning du har der, og også hva slags klima du har der. Så, og dessuten så er det jo sånn at all industriproduksjon medfører energi. Så du må egentlig spørre, hva er alternativet for de som jobber i batterifabrikken? Ville de lage noe annet, og hvor mye klimagassutslipp vil du få på den måten? Så jo, jeg tenker at den diskusjonen er litt på siden. Kunne man jo klart seg utenfor så vidt. Ja da, altså, det er spesielt energikrevende å lage batterier, men det behøver ikke å innebære store utslipp. Ja. Jeg har så mange spørsmål, så er det greit. Det er greit. Og jeg tror jeg har et akkurat, jeg spurte pent. Jeg tror jeg har et akkurat like ubalansert panel til å svare på et spørsmål fra fremtiden i våre hender, som går på hvorfor skal vi holde på med disse prognosene hele tiden og bare si hvordan vi tror det går? Kan vi ikke bare si at så mye transport skal vi ha? Og da kan Zero svare. Ja, det var et veldig bra spørsmål, for det var en av de tingene jeg hadde tenkt å passe på at jeg fikk sagt her, da, det er at om vi når 2030-målene eller ikke, er ikke egentlig det aller viktigste, selv om det er viktig å sette dem riktig. Men det viktige er at vi kommer i gang med de gode og riktige tiltakene for å nå målene. Om vi da når de to år etterpå eller tre år før, er egentlig ikke så viktig. Og de gode tiltakene har vi jo vært innom her. Det er jo bærekraftig biodrivstoff, og så er det elektrifisering med hydrogen og batteri. Og da er det bare å skanne sektoren deres. Hvor er det virkemidler? Hvordan kan man prise dette inn? Hvordan kan man hjelpe til å få dette inn? Og det er noen av de virkemidlene jeg har nevnt da, med verdinettverk for biodrivstoff, både egentlig i maritim og i luftfarten, og få prisa inn fornybart drivstoff. Og så er det å se på virkemidler for å brekke nullutslippsteknologi, sånn som utslippsfrie fjorder. Og da er det ikke så viktig om man når dette, altså om vi har en fossilfri turistnæring i 2030 eller 2032 eller 35, er egentlig ikke så viktig for Zero, bare vi setter i gang med de tiltakene som er riktige. Og det var noen som sa tidligere her at vi må slutte å prate, det grønne skiftet er et ordskifte og så videre. Det blir jo det så lenge vi ikke setter i gang med tiltakene. Så det er en risiko for å forholde seg for mye til hvor når vi det eller ikke, og også forholde seg til de her debattene som vi kanskje må ha da, om er batterier bærekraftige eller ikke. Så det er en del brems som i hvert fall kan oppleves som frustrerende når man jobber med det her, da, at vi ikke kommer i gang med de gode tiltakene. Ja, altså det var jeg som stilte spørsmål, Astrid fra Framtiden i våre hender. Og spørsmålet er ikke egentlig det. Spørsmålet er, vi sier hele tiden at vi har prognoser om at transporten kommer til å bli sånn og sånn og sånn, som om det er et vedtatt naturlov. I stedet for at vi sier og lager oss noen visjoner om hvordan ønsker vi at transporten skal være. Og jeg er personlig ikke helt sikker på at vi ønsker at det skal være sånn i fremtiden, at vi skal reise enda mer og enda mer med fly og så videre, at reising kanskje blir litt annerledes, og det ligger aldri inne i prognosene. Og hva skjer om vi begynner å snakke om hvilke mål og hvordan ønsker vi oss at reisingen skal være, og ikke bare sier at prognosene er at vi kommer til å kjøre så og så mye i fremtiden? Det var spørsmålet, håper jeg ble med klart. Ja. Da skal du få fortsette å svare, også Torbjørn etterpå. Ja, altså, Zero så jo på for noen år siden vi så på hvordan vi kunne nå et mål i 2030 om utslipp eller fossilfri transportsektor da. Og da la vi en veldig ambisiøse mål for å redusere reising, rett og slett, både på gods og person, for å se på hvor mye kan det bidra til å kutte utslipp i forhold til fornybare drivstoff. Og det er ikke så mye da. Det er det som er at vi kommer jo til å reise, og så lenge vi reiser, så kommer vi til å også reise motorisert på et vis, og da må vi få fram disse alternativene. Det må vi gjøre av klimahensyn. Så er det en del andre
veldig viktige drivere for å få ned transportbelastningen, særlig byene. Men det handler ikke så mye om klima, det handler om luftkvalitet. Og, så at jeg tror det veldig farlig å sette de to eller hensyn opp mot hverandre. Da. Men for klima så er det sånn at det er ingen som har gjort noen det er ingen som har gjort noen fremtidsbeskrivelser av et klimavennlig transportsektor der vi baserer det på ikke på teknologi og alternativ drivstoff da. Nå vet jo forsamlingen at det er stor forskjell på Zero og fremtiden i våre hender. Altså, ja, dere samarbeider mye, men har litt ulikt syn på dette, så vi får la være å fortsette den debatten egentlig med Torbjørn Lothe. Ja. Mitt poeng er jo at transport er jo ikke et mål i seg selv. Når folk reiser med fly og sitter inne i et metallrør oppe over himmelen, så er det ikke fordi man synes det er så forferdelig morsomt. Så poenget er jo at transportbehovet det reflekterer det samfunnet vi har. Og vi lever i en moderne verden med mer og mer velstand, økt kjøpekraft. Det er jo de siste 10-15 årene flytrafikken har vokst mer enn noen gang. Og kjøpekraften i det norske samfunnet har gått opp med mellom 30-35%, samt kombinert med lavere flypriser, fordi fly er et effektivt transportmiddel. Og vi må bare erkjenne at det er en teknologi vi har som fungerer veldig godt, som er effektivt, som gjør at det er billig å reise med fly. Og da er spørsmålet, hva gjør vi da? Og da tror jeg løsningen er å finne teknologier, finne drivstoffformer som gjør at det er bærekraftig, og ikke forby det. For jeg tror ikke vi kan forby kjønnsdriften for å sette det på spissen. Men det var vel egentlig det hun stilte spørsmålstegn ved, da, om dette er sterkere enn kjønnsdriften. Men vi, og i så fall så er det jo noen, i disse tider så er det jo folk som, altså bør man jo forby kjønnsdrift av og til også, ikke sant? Jo, det er noen. Ja. Men la oss prøve å koble oss litt på turisme. Altså, elektriske fly i Nord-Norge. Da kan det kanskje rett og slett bli på en måte like spennende turist, en del av turistopplevelsen, det å dra på kortbanenett i Nord-Norge. Elektrisk. Lydløst også, blir det det? Ja, det, støyen blir betydelig redusert, særlig motorstøyen. Da. Det vil fortsatt være noe støy fra selve flykroppen. Nettopp. Den beveger seg gjennom lufta, men betydelig redusert. Og vakker natur fra oven, sånn at det kan jo bli et turistprodukt. I høyeste grad. Men, og noe av det man også, som, da vi Avinor begynte å se på disse tingene, så var det først og fremst et klimaspørsmål, eller fra klimaperspektiv, da, hva vi kan gjøre for å redusere utslippene. Men så viser det seg, når vi pirker i det, at, at i likhet med elbil for så vidt, så vil kostnadene ved å kjøre, eller ved å fly, elektriske fly, være betydelig lavere enn ved et fossilt fly. Mm. Og det vil gjøre at man får lavere billettpriser, og litt når vi ser det kommer litt ut i løypa, kanskje 2040-2050, så åpner det også opp helt nye designmuligheter av fly, som at man kan få fly som trenger mye kortere rullebane, for eksempel. Og det vil øke, eller styrke mulighetene for de regionale lufthavnene til å ta imot flere turister, kanskje. Og når flyreisene blir billigere, altså per flyvning, så kan man kanskje få høyere frekvens, som kan gi et mye bedre tilbud, som, som heter knytte mennesker og muligheter sammen. På en helt annen og måte. Hvor man da kan se for seg på en måte at dette med turisme og samfunnsutvikling blir integrert, altså et enda tettere kortbanenett i Nord-Norge, som er egentlig til for de som bor der, men som også gjør det til en mye mer spennende turistattraksjon. Ja, i en perfekt verden så kan man se det sånn. Ja. Ja, ja. Jeg prøver å si hvor fantastisk det kan bli. Lasse Fristrøm, det er et teknisk spørsmål her. På de prognosene dine, har dere tatt inn dette med selvkjørende biler og deling, bildeling? Altså, ja, nei, men hvilken rolle skulle det spille, holdt jeg på å si? Selvfølgelig at det blir en raskere utskiftning av bilparken fordi vi trenger færre biler. Hør her, en selvkjørende bil kan kjøre uten personer ombord. Ja. Ja. Om vi åpner for selvkjørende biler og lar private få eie og bruke selvkjørende biler uten begrensninger, så vil belegget per bil i bytrafikken gå ned fra 1,2 i dag til godt under 1. Fordi bilen kjører deg til jobben, og så kjører han hjem igjen, og så kommer han og henter han når jobben er slutt, og kjører deg hjem. Og da har han kjørt dobbelt så langt som han hadde behøvd hvis han kunne parkere, og belegget den dagen er 0,5. Jo, men så vi har jo ikke hver vår selvkjørende bil. Vi deler en selvkjørende bil med 20 andre familier, og så kjører han i skyttetrafikk hele... Da snakker du om å gå over til kollektivtrafikk. Ja, det er en mulighet. Men det krever veldig sterke virkemidler, og det kommer ikke til å monne i klimasammenheng. Nei. Det var faktisk men det var faktisk et spørsmål om du har lagt inn i prognosene, men det har du altså ikke. Ja, du har ikke, det er jo, men spørsmålet er feil, fordi ja. At det vil ikke forandre. Det kom på Slido, det var det ikke vil ikke forandre prognosene.
Er det andre som tør å stille spørsmål nå? Det er et annet spørsmål på hvorfor kan vi ikke bare, og det er til deg, altså, bare si at vi skal ha landstrøm for alle cruiseskip i alle disse turistdestinasjonene. Altså, kan vi ikke bare stille det kravet ferdig med det? Politikerne kan stille det krav, ja, så klart. Men det vil jo ramme veldig urettferdig. Det vil jo ramme de som ikke har tilgjengelig kraft og sånt betydelig. Så det må jo være en plan i det, sånn at det faktisk blir finansiert opp og gjort mulig. Men landstrøm i seg selv er jo en fantastisk sak, som vil redusere utslippene våre med 7% over natto hvis alle havner hadde hatt landstrøm. Den maritime utslippet da. Men det er politikerne som bestemmer, så teknologien er der. Men hvis politikerne, vi skal ha politikere her på slutten av dagen, vi skal ha en SV-er her for eksempel, som helt sikkert kan tenke seg å ta den og få fremstilt et sånt forslag realistisk. Vil du ikke det, Arne, du sitter et eller annet sted? Og hvordan skal et sånt forslag da være realistisk hvis du ser på det sånn teknisk? Da må det vel være en sånn ledetid, man må få et varsel noen år i forveien. Hvor mye penger må man ha? Altså, nei, det er helt umulig å svare på. Ja. Det vil koste masse penger. Men så klart, teknologien er jo der, men det er på en måte å få virkemidler, og få dette i ikke bare bli prat, ikke bare ord. Jeg tenkte å ta Kari først. Ja, kan du ta Kalifornien som eksempel? Da? De har jo utslippsfrie havner i hele Kalifornien, og de vedtok at de skulle ha utslippsfrie havner i 2007, med ikrafttredelse fra 2014. Og da må landstrøm på plass til det tidspunktet. Og så startet de med 50%, at det skulle være 50% av, minst 50% av skipene skulle kunne kjøre elektrisk og ha landstrøm, og så har de økt opp til nå 80%. Så 50, 60, 70 år for år da. Så det er jo en fin modell. Det er noen som faktisk er foran oss på nullutslippshavner. Men det trengs jo noen år for utsigbarhet da. Ja. Anne-Marie, ja. Ja, bare jeg følte at dere oppfordret litt til å stille spørsmål til dere. Dere har absolutt peiling på det dere snakker om, det er jeg helt sikker på. Men jeg opplever at dere går lenger enn å beskrive fakta. Dere har veldig klare synspunkt på hvordan veksten skal være videre. Det forundrer meg litt, men jeg håper jo at politikerne som er her tar med seg den informasjonen, altså den kunnskapen dere bidrar med. Og så er det, som det blir sagt her på slutten, så er det faktisk politikerne og vi forbrukere som skal være med å bestemme videre utvikling på dette. Vet du hva, du skal få mikrofonen etterpå, men Arne Nævra ba om ordet. Han er fra SV, sitter i transportkomiteen, så da skal du få lov til å få ordet først. Og så så jeg deg også, og så skal du. Ja, ja hei. Altså, nå er det to forslag inne på Stortinget, faktisk, som ser på dette her med kystruteanbudet. Det ligger rett fra Arbeiderpartiet, så ligger rett fra SV. Det skal behandles før jul, så får vi se hva stortingsflertallet gjør. Vi mener jo at det anbudskriteriet for miljøet er for dårlig. Det er rett og slett for dårlig. Det vi ønsket var ikke å sette kniven på strupen nå, men vi sa for eksempel det skulle være en totrinnsrakett, hvor vi sier at det er kanskje 50% reduksjon innen 2 år. For vi vet at teknologien er der om 2 år. Dette har kommet så tydelig fram den siste tida. Siste året faktisk, så vet vi at teknologien er der om 2 år. Det var en bitte liten ting jeg hadde lyst til å si mens jeg hadde mikrofon. Og det er det at vi er veldig opptatt av utslipp her nå. Nullutslippsløsninger eller reduserte utslipp. Og det er klart det er rammet for konferansen. Men man husker på at det er minst et hensyn til man skal ta, som man skal ha med seg på veien. Og det gjelder altså naturødeleggelse for eksempel. Det må også inn i vektingen her. Og da er det sånn at hvis man henviser til grot for eksempel, som det ble gjort her, så får man et nytt problem. Det kan vi ta i en annen konferanse. Men det er flere ting man må ta inn i bildet når det gjelder nullutslipp. Det gjelder plassbehov, ressursbehov, 18 kvadratkilometer parkeringsplass for biler må vi ha i dag. 18 kvadratkilometer tror jeg satt og regnet med kulderamme her en kveld. Så det er altså andre hensyn også som man må ha med seg. Du skal få snakke mer du på slutten av dagen. Da blir det han mot Lars-Andreas Lunde, som er statssekretær i Klimadepartementet, og så skal vi, ja, og så er det deg, og så skal vi. Det var bare en kjapp kommentar på det med kystruta. Den tror jeg er veldig viktig. Hvis vi klarer å få til en omkamp på akkurat det, så representerer det en kjempemulighet for reiselivet. Men den andre puslespillbrikken som jeg egentlig ikke har hørt nevnt her, det er hurtiggående båter, altså snøggbåtene. Og den er en som jeg tenker reiselivet bør holde et tett øye på, for det er en viktig del av transportmønstret for turisme, og spesielt
på Vestlandet, så det kan jo hende Sjøfartsdirektoratet har lyst til å kommentere på akkurat den. Da svarer du på det. Jeg kan si bitt litt. Det er flere fylkeskommuner, og jeg tror faktisk nesten alle fylkeskommuner som har hurtigbåt båter i dag, er med på å se på muligheter for å få nullutslipp hurtigbåter. Det er Trøndelag fylkeskommune som sitter i førersetet i hvert fall, og kjører frem og har mål om å få dette på plass innen 2022, da, er mål i dag. Kanskje 2024. Men de kommer litt grann senere enn for eksempel Statens vegvesen og hydrogenferjo, men det er veldig sterke, kan du si, sterke krefter som jobber for å få til noe der. Men det er veldig spennende, og teknologien ser det ut som kunne være på plass, faktisk. Men mener du at fylkeskommunene faktisk gjør denne jobben så bra at det går av seg selv nå? Jeg tror fylkeskommunene har sine egne krav, sant, med utslipp, og de ser på grafene at det alt stupet, unntatt hurtigbåt, der er det et veldig stort utslipp, så de er nødt til å gjøre noe for å nå sine egne mål. Det går ikke an bare... Det var egentlig, du svarte ja. Du tror at de ser at de er nødt til å gjøre noe. De er nødt til å gjøre noe, ja. Ja. Så har vi spørsmål der. Ja. Ja, hei, det er tett på sang mikrofon. Ja. Annike Frøysa heter jeg, og jeg har bare et kort spørsmål, og det er om disse sjeldne jordmetallene som brukes i disse batteriene, om tilgangen på disse sjeldne jordmetallene kan forsinke denne utviklingen, da. Det var mitt spørsmål. Kari? Ja, du tenker på litium primært? Ja, dysprosium tenkte jeg på. Ja, nei, det kan jeg ikke svare på. Det vet jeg ikke noe om. Men ja, vi har sett på litium, og det har vel du kanskje er orientert om, da, men at litiumressursen er jo begrenset, men så stor at du kan elektrifisere veldig mye av verdens transport og resirkulere batterier og holde på med dagens batteriteknologi så lenge at det er ingen som tror at det vil være den. Så på litiumsiden er det i hvert fall ikke noe ressursproblem, men det kan jo komme andre da, som du virker orientert om i forhold til meg. Er det andre som har noe å si der? Jeg vet ikke noe om dysprosium, var det det? Men da er det et annet spørsmål som også er kommet om brukte batterier, miljøbombe. Altså, planen nå er at når batteriene blir for dårlige for transport, for kjøretøy, så skal de inn i kjelleren til folk og være på hus, er det sånn? Eller hva gjør man med de gamle batteriene? De kan brukes i kraftforsyningen. Etter hvert som vi får stadig flere kilder, som ikke kan styres, hvor man ikke kan styre produksjonen, det snakker vi om solceller og vind, så vil det være et mye større behov for å lagre energi enn det vi har hatt hittil. Og der kan de brukte batteriene komme til nytte. Ja. Og de kan også da i samspill med et system i hydrogenanlegg, de kan også brukes da til å lagre energi, så jeg ser for meg at de kommer til nytte der. Ja. Men det er jo verdt å legge til at det systemet for etterbruk av batterier og til slutt avhending er jo ikke bra. Det er jo ikke på plass globalt, så det er viktig jobb å gjøre der, da. Ja. Alle batterier har sin levetid, så de vil nå sin slutt og må på en måte demonteres, og noe av det blir faktisk brent i dag. Ja. Som ikke er bra. Ikke bra. Nei, ikke bra. Nei. Torbjørn Lotte, bare du vet jo det at SV er litt skeptisk til biodrivstoff på grunn av sånne naturvernhensyn. Du får svare på det. Ja, vi klager over det at det er noen som er skeptisk, og så er det ulike grader av det. Vi har jo brukt de beste fagmiljøene i de utredningene vi har gjort i flere runder nå, som mener at det biodrivstoff man kan produsere i Norge, altså annen generasjons biodrivstoff, er bærekraftig. Og det innebærer at man ligger godt over disse bærekraftskriterier som EU har satt. Så vi mener at det er et godt svar. Så vet vi at det er nyanser i debatten der, men på meg virker det som om at de fleste fagfolk støtter det. Og så har jeg lyst til å si en ting til. Bare reise et spørsmål til forsamlingen. Hvor mange er det som ikke har reist med fly det siste året? En. Det er på mange måter svaret på den utfordringen vi har. Det var en som ikke har reist med fly. Fordi det vi er avhengig av som bransje, det er jo at folk bruker fly og føler et behov for å bruke det, og ikke har dårlig samvittighet på det. Ikke sant? Fordi det omdømme og at de blir oppfattet som et fremtidsrettet transportmiddel, det er det som teller, og det er det vi må ivareta, og det er det vi tror vi kan få til.
Vi på overtid, men jeg føler at panelet litt ikke, at, at publikum bør få si litt, så du skal få ordet. Vicky Johansen heter jeg, kom fra Greenbuilt og jobber med miljøbygg. Veldig spennende løsninger dere viser fram, men jeg tenker på dette med å vise fram hvilken miljøbelastning dere faktisk har på teknologien deres ved hjelp av livsløpsanalyser. For å gjøre da dette gjennomsiktet slik at det mulig å måle da hvor det blir bygget, som du sier, om det Nevada-ørkenen eller andre uegnede steder. For det jobbes det mye med i miljøbyggnæringen, som gjør at det faktisk blir mulig å måle miljøeffekten. Hvem av dere vil ta den? Ja, jeg kan svare litt på vegne av luftfarten da, for den. For at, vi har gjort nettopp det, og publisert rapporter om det, hvor vi snakket sammenlignet blant annet luftfart med vei og bane, og sett på direkte og indirekte utslipp av både driften av kjøretøyene, ved likehold, men også produksjonen av kjøretøyene. Og det har vi også gjort på biodrivstoff, ganske tunge livsløpsanalyser som har gjort det over flere år nå, sammen med miljøet ute i Ås blant annet, og Sintef og Rambøll. Så der føler jeg at vi har bidratt, men det ikke så veldig sexy tema å komme få fram i samfunnsdebatten alltid, så vi sliter litt med å nå ut med alt det vi har gjort, men at den dokumentasjonen finnes, det helt sikkert. Ja, og da bør det være tredjepartsverifisert. Ja, det det. Takk. Ja. Da det sånn at vi kommet oss litt inn i lunsjpausen. Stor applaus til de fem. Dere får med dere hvert deres sitteunderlag, og så skal jeg gi et par praktiske beskjeder om lunsjen før dere går ut. Den står der ute. Når dere har spist, så setter dere tallerkenen ut i oppvasken. Dere skal slippe å ta oppvasken, men vi hjelper til litt, sånn at vi får tallerkenene ut og setter dem fra oss der hvor de skal vaskes opp. Dere skjønner hvor det og så starter vi igjen klokka ett.